Go!
Bosligan, i Bergen er det balanse i vennskapet. Det er Ranheim som har utringet ved Torgi Gjertsen. 5 minutter, 1-1. Hvordan sa du? Thank you.
Thank you.
rettvise i de 20-20 minutter. Go, go, go!
Thank you.
Oh!
har tatt ledelsen i kampen mot Tromsø ved Ernest Asante. Og i betastning at det var Diamante. Så om ikke det var nok, så har Vålerenga med assistenttrener fra Bærum tatt ledelsen i Gunnarsson. Bryne har tatt ledelsen i kampen mot Strømmen, også på Strømmen. Det han, skal vi se, jeg må klare litt av bildet her. Aram Kalini er det som har skåret for Bryne, så det er også 1-0 borte mot Strømmen. Yes.
Thank you.
flere skåringer i Obos-liga. Strømmen Brynne, da det nå 1-1. Martin Ramsland. Thank you.
Let's go!
Kommer!
Her foretar to spillbytter. Spiller nummer 10, Askur Kalesic, går ut. Hvis han gjør spiller 23, han gir det også. Inn spiller nummer 15, Sivert Kristiansen Lutheru. Og Emanuel Amer går bare ut. Hønfoss byttet ut Kevin Mosse Bøgre, og i spillet dette Tommy Kolmeier. Tippeligaen, Ålesund, med ny trener, 1-1, Ricky James, 76 minutter.
Cycle-gjeng. Thank you.
Så nok til Kiwi enn Jakob Orlo er mannen i Bergen tydeligvis, spiller mot Ranheim. Og det også 5-1, men ut etter 2 skåringer på minutter der oppe, så her det målbonanza i Bergen. Tillegg har Follo fått sin utvikling mot Nesotra, det Patrick Karuljuse. Come on!
3 poeng. Takker Hønefoss for en spennende kamp. Og vi regner med at vi får motstand på Aker Arena når vi kommer dit til høsten. Dagens målskårer Rikki Thomas Alba i den 37. minutt. Og vi som venter, venter aldri forgjeves. Først skal vi ha en liten melding fra vår Hønefoss-sponsor. Og poengen er delt ut, og heldigvis er det aldri lenge til neste kamp. Bruk tiden frem til neste kamp, godt du også. Hvis du vil ha en fordel på boligmarkedet, burde du melde deg til Obos. Gå inn på obos.no, eller send sms Obos til 2030. Bli en boligvinner du også. Og da er vi fornøyd med å være spillere, ikke fullt som var en naturlig nok til spillere fra Hønefoss. Takk også til supporterne på Fosseberget som har bidratt til at det har vært fin stemning på arena. Og vel hjem i sjanser kommer. Og bare har neste kamp altså borte mot Ranheim på søndag allerede. Så hvis vi tar tur til Trondheim er selvsagt hjertelig velkommen til det kampen. Så er det klokken 18.00, mens bare neste hjemmekamp neste søndag 10. mai. Klokken 18.00 bare mot Levanger. Da har vi fått på oss det grøvste, men vi skal se litt rammer på grøvstede resultater og går til Obos-liga. Brann Ranheim 4-1, Bærum Hønefoss 1-0, Follo Nesotra 1-1, Fredrikstad Åsane 1-1, Høttjerv 0-0, Sandesur Kristiansund 2-1, Sogndal Levanger 1-3 og Strømmen Bryne 2-2. Da har vi vel fått med oss alle. Mens tippeliga ser følgelig ut, foreløpig slik ut. Ikke alle resultatene er bekreftet. Men Blodøgrep Haugesund 1-2. Sandefjord Viking 1-2. Så er det ubekreftet 0-2, altså ikke bekreftet. Tromsø Stabæk 0-2. Vålerenga Ålesund, det er vant Ålesund. Trenerskifter løter seg tydeligvis, og smidder jo klappene mellom Mjøndalen og Lillestrøm, Rosenborg og Start klokken 20. Så tar vi med oss supportersangen på veien hjem.